Gjefsdalen. Ja, rett før klokken 16:30 så fikk politiet melding fra naboer her at de observerte en blodig mann, samtidig som det har vært høylytt skriking og bråk i umiddelbar nærhet her. Vi rykket da ut sammen med helsevesenet. Når vi kommer til stedet, så finner vi denne blodige mannen, og da blir iverksatt livreddende tiltak på han umiddelbart. Gjerningspersonen som også var på stedet ble raskt pågrepet, og han overga seg uten noe dramatikk. Nå jobber vi videre med saken, der vi vet så langt at mistenkte en person i slutten av 40-årene, den fornærmede personen som ble kjørt til Ullevål, han er i midten av 30-årene. Vi jobber nå med vitneobservasjoner, så vi sikrer oss de. I tillegg så har vi kriminalvakter til å bistå oss, og krimteknisk avdeling vil også bistå oss med sikring av åstedene. Hva kan du si om skadeomfanget? Han er knivstukket flere ganger i bryst, i hals og i kjeve. Skadene fremstår som livstruende når han blir kjørt herifra. Ja, det er flere vittner. De aller fleste vittnene har hørt dette, men også noen som har observert denne mannen på utsida. Vi har grunn til å tro at åstedet er på innsida av blokka, slik at det ikke har vært noe voldsepisode på utsida, annet enn at de har sett denne blodige mannen. Ja, det vi vet så langt er at disse er naboer. Han fornærmede er relativt nyinnflyttet her og driver på å pusse opp i leilighet. Så langt så vet vi ikke noe mer om relasjonen deres.